Snellingen, som ligger i Østmarka. Og vi skal sove under åpen himmel der til i morgen. Og vi har med oss Vega Totak, som drar slede. Vi har med oss masse utstyr, fordi det er meldt 22 minusgrader på det kaldeste. Så har vi to soveposer hver og sånn, siden vi ikke har noen skikke vintersoveposer. Så at det ikke fryser. Sliten, Totek? Er du sliten? Er du klar? Ja, kom igjen! Lykke! Da er vi fremme på Snellingen. Vi har gått ca. 10 kilometer. Og vi tar en lunsj her. Så skal vi gå videre til vannet, Store Snellingen, der vi skal ha leir. Det er ca. 1 kilometer igjen. Ok, altså, da må du bare sitte på beina mine, da. Ja, jeg skal gjøre det. Ok, sett deg på beina mine. Men må du ikke litt lenger ned først? Nei, det går fint. Jeg har lange armer, vet du. Ja. Ok? Ja. Du sitter nå, ser jeg. Nå sitter jeg. Tenk at jeg reiser meg nå. Det gjør du ikke. Oi. Oi. Der kom det vann.
det jeg lurer på. Jeg kan ikke huske utsikten til veien. Den gikk ikke helt som planlagt. Vi hadde litt problemer fra snellingen og nedover med at bikkjene surra seg sammen hele tiden og bare sur. Og etter det så klarte vi selvfølgelig å gå feil vei. To ganger? To ganger. Og da ga vi opp, så nå har vi ringt etter pappaen til Astrid som skal komme og hente oss her på Brovald. Men utenom det så hadde vi det kjempefint i går kveld. Ikke sant det? Ja. Og det var stjerneklart i natt, og veldig koselig, men i dag tidlig så blåste det veldig fælt og var skikkelig kaldt. Altså det var ganske kaldt i natt, jeg tror det var 20 minus, men alt i alt så har det vært en bra tur da, ja. Til tross for litt utfordringer. Ja, bra det. Oi, du er god.